Da bare å få plukka opp Tor Egil. Skal vi høre hva det vi skal hente en gangen her? Klar? Hva er det vi skal hente? Vi har vært i flere døgn, ja. Hva er det vi skal hente, Tor Egil? Det vet vi ikke helt, men Nei. Vi vet såpass at det en 88-modell Honda XL 600. Det kan være en LM, og det kan være en R. Hva er forskjellen på de to? LM var egentlig starten på litt sånn Africa Twin Adventure Paris-Dakar. Ja. Så det var en hyllest i Paris-Dakar. Denne? Litt andre farver, mye større bensintank. Det er 32 liters tank på, eller 28 liter, jeg husker. Det er 12 liters tank på R'en i hvert fall, som er den enkle utgaven. Så vi håper at det en LM? Ja, egentlig så tror jeg kanskje jeg kan ha mest glede av det. På en annen side så poenget med sesongforlenger at den skal være lett å reise opp igjen når vi tryner. Så kanskje burde det være en XL 600 R, som er enkel og liten og skal veie rundt 150 kilo. Så begge deler egentlig bra. Ja, men det som av betydning jo at jeg selvstarter på den, for jeg orker ikke brekke beina flere ganger på grunn av sånne slitsomme prosedyrer for å starte ungdomssykler. Men vi får se da. Vi gleder oss til å gjøre det. Det gjør på Nåstein, det om jeg skal ta med brandslukningsapparat. For da han sier at jeg lekker litt av gasseren, og jeg tenkte jo at selv om vi har med henger, så kan jeg ned og prøve med en tur. Kanskje jeg kan kjøre den hjem. Hjelm har du med, ja. Og så har jeg tatt fram hjelm og handsker. Og du påkledd sånn at du faktisk kan kjøre. Og så har jeg påkledd sånn at det ser litt stilig ut. Det ser litt sånn fritid. Det ser helt smashing ut. Det dun under, og det ull under. Det vi har avdekt var at det var ikke en LM. Det er en R. Det er en R, ja. Men det er en... R med selvstarter, da. Sannsynligvis, som også sier, en mellomting som kan hete XL 600L. Ja. Fort jeg har sett på venstre, så vil det begynne å lekke, så det et eller annet her med noen pakninger eller noe... Ja, ok, så det, med en gang du vrir på kranen, så begynner den å lekke? Ja. Med. På topplokket så står det RFVC. Ja. Det er det samme som XPR-motoren. Riktig. Det er ikke dårlig det der, Tor Egil. Dette er veldig bra. Dette er veldig bra. Sette klærne. Det er... Nok en sykkel å hente av. Og som vi sa på forrige runde, Stein, vi har dem fortsatt alle sammen. Ja. Så nå begynner det kanskje å åpne seg opp litt. Spørs det. Det er strøm på den og alt er ok, men han sier at det er så kraftig bensinlekkasje, så det er ikke noe smart å starte den opp. Det er litt synd. Ja. Men XL 600 1988 RM. Det var det han sa. Ja, det er vi enige om nå. RM. Ja. Er det den som er først i køen, eller er den? Det kan vi jo si. Det er vi helt sikre på, det at det ikke er den. Men
Men det er mulig vi må snu på hele køprinsippet her. For denne her er nærmest. Ja. Og bør kunne brukes. For den, ja, det var det med sesongforlenger. Det var det. Som vi pratet om. Og det hadde vært gøy å bare prøve. Denne sesongen begynner jo nå. Hva med å bare ta den ut og så åpne kranen og se hvor ille dette bensinlekkasjegreiene er da? Har vi ikke lyst til det? Det greia er at da setter jeg av gårde. Ja.